flott flette I dag, altså. Da går vi, og så lager vi litt magic. Alle har lapper med seg. Akkreditasjones. Nei, det blir fint. Det blir fint.
Oi, hallo. Har du satt den i den øverste kanten? Nei, den bare ligger jo under spennende. Ja, men vi skal sitte, den er spennende, så den skal helst sitte på den øverste kanten på siden der. Det siste gang så da falt den helt ned hit. Jo, så her er det sånn. Ja, men det är för att vi är bak bakscenen så när du kommer ut i skottet för att den har sitter. Kom igen. Don't get on. Hur långt så här? Ja. Bra med tejpen också då. Ja, det var ju de här som ville ha. Jag lämnade in sånt i fel gubbar. Har du lyst til å ta noe litt følge på teipen også? Nei, vent, vi tar det på til finalen. Nei, men du ser bare det. Ja. Så.